Hei alle sammen, velkommen til en ny dag, og i dag så skal vi dra og hoppe fra en klippe, den sånn 3 meter høy. Så ja, vi skal dra nå, ha det bra. Ok, vi tar med en flytemadrass for sikkerhets skyld. Vi vanlig, og så sjekker vi det med salto. 3, 2, 1, gå! Åh, nå som jeg skal filme sluttet det. Ok, ikke litt rebel. Det var dritt skummelt. Ja, det var skummelt. Men det så gøy! Okay. Åh, da kom igjen! Adrenalin! Tistevannet! Ja! Kan vi hoppe der og bruke her da? Ja, men jeg vet ikke om det dypt nå. Nei, det for mange steiner i veien. Det for mange steiner som fører ut. Det noen gyre her da. Ja. Ja, ja. Jeg må håpe jeg ikke slår beina i steinene bak her. Nei, det er bare kjekt med deg beina bak her. Jeg kommer litt opp nå, så jeg tror ikke det er slemt. Få deg gå! Åh, jeg slår det deg! Jeg ser noen brødre! Brødre, jeg klarer det! Det vet jeg ikke. Det var bare deilig å sitte her. Hei folkens, da har vi badet. Det ble ganske voldsomme bølger borte ved grotten. Og så var det noen som hadde ganske problemer med å komme seg opp fra grotten. Så da var det alltid det. Og så før det, så, da vi hoppet saltet, så overraterte jeg skikkelig. Og nå, men ikke skikkelig, men det var nesten så jeg stupte etter saltet. Og nå er vi her på Granna igjen. Cola og vann. Her er Sara. Hei. Hallo. Hei, Betsy. Hei, Anna. Det er ganske... Det er dritvarmt, altså. Her er det så mye salt for ham. Og da blir det litt sånn rar, ubehagelig følelse. Det er ganske skikkelig. Det er litt rart. Chiller jeg litt her. Slapper deg. Siesta. Tatt en dusj. Kroppen blir jo ikke akkurat kald ute i sola der. Så ja, jeg har fått skikkelig skille, hvis dere ser det. Skikkelig skille har jeg fått. Ok folkens, da skal vi dra til en annen strand, det er en partystrand, det finnes paragliding der og masse annet. Men ja, så vi ser dere senere. Og hvorfor ser alle på meg når jeg logger? Får du snakke i synsiktøy? Ja, det er sånn vloggere burde gjøre. Jo, alle vloggere gjør det. Logan Paul, Jake Paul. Nei, jeg tyster ikke når jeg snakker. Ja. Al-Qaida? Jeg lurer på hva den tråden heter. Jeg tror det var Milos eller... Jeg tror den heter Milos eller Klo. Eller Klo. Dere, Det er ikke noe å se på, vet du. Å, nå står jeg faktisk ikke. Nå bare holdt jeg meg. Nei, det var den du hadde, ja. Snart framme! Jeg kommer et par tid! Beep, beep.
Ok, folkens, da skal vi da ta bussen fra herfra. Vi har akkurat spist middag, jeg spiste blåskjell. Nå skal vi ta bussen som blir stappfull hjem til huset vårt, hotellet. Da blir det sikkert party der nede etterpå. Om natta. Her er det rene rallystrekk, da. Dere, det her er rene Formel 1-banen. Man kunne kjøre Formel 1 her. Jeg filmer. Å, jeg er god. Barn er viktigst. Som meg. Ungdom, da. Sånn skjer i Syden når de ikke har så mange busser som går om dagen. Det går greit. Jeg vet ikke om de andre kommer på bussen, for man vet ikke om de andre kommer på bussen, fordi nå har de alle voksne trengt seg fram. Ja. De kom med. Nei, det er ikke. Det er ikke noe annet jeg kan gjøre uansett. Det hadde vært dumt, for jeg har laget mange blogger i Hellas. Så derfor så hadde det vært dumt hvis jeg ikke redigerte dem. Det bare var at det ble litt rotete med så mange blogger og alt mulig. Men nå har jeg redigert den ene. Jeg kommer nok, eller jeg vet ikke, men det får dere se om jeg kommer til å redigere flere. Men her var i hvert fall den ene vloggen fra Hellas. Og hvis dere likte denne videoen, så kan dere trykke på subscribe. Bare sånn at dere vet det, liksom. Og hvis dere ikke vil subscribe, så bare subscribe fortsatt. Så vi har, i hvert fall når jeg lager denne videoen her, så er vi på 10.910 visninger på kanalen. Og da mangler vi bare 90 visninger for å oppnå 10.000, som jo er bra. Også det er mest bra, fordi at da kan jeg begynne å tjene penger på YouTube, for man må ha past 10 visninger før man får tjene penger på YouTube. Så etter det, da kan jeg tjene penger på YouTube. Så da kommer jeg til å legge ut flere forskjellige... Kommer til å legge ut flere forskjellige vlogger. Kommer ut mest sannsynlig. Vi får se. Men i hvert fall, ha det bra, og så ses vi til neste video. Da.